Hej, jag har en syndrom som heter autism. Väl, det finns många autister ute I världen, och det vet vi alla sammen. Någon autister kan spela schack, någon kan synge, väl, alla väldigt kreativa. Som jag sa, min hobby musik. Dette bildet var tatt fra en avis som tok bildet av meg den første gangen jeg var med I et band. En av mine favorittidoler Anne Nørsti. Dette tatt fra Anton Brygge da jeg fikk mikrofonen. Jeg nølte ikke et sekund da jeg sanget refrengene på Bygdeliv Anne Nørsti. Dette fra onsdagsklubben. Altså hei ho! For et konsert! Dette meg nå!